If you could take my pulse right now, it would feel just like a stage hammer. Usminket Caroline, hvorfor nå enn det så farlig, vet jeg ikke. Som kommer med en ny video. Nå det snart sommerferie, og i forbindelse med det tenkte jeg å lage en expectation versus reality. Hvordan man har på mobiltur. Altså, hvordan man tror det er, og hvordan det egentlig er. Som jeg ser for meg da, jeg har jo egentlig ikke vært på noen venner-mobiltur. Jeg tenker ikke jo at det er mange som drar da på som bobeltur eller campingtur med venner og familie, og da hadde jeg lyst til å prøve å lage en video til det. Så her en litt mer kreativ video som jeg har lovet, og jeg har brukt ganske lang tid på både planlegge, filme og redigere den her. Så håper dere liker den da. Let's go! Så er du høyre nå, eller? Ja, helt riktig. Ja! Åh, jeg gleder oss at dere kommer fra, det blir så bra! Det blir så bra. Åh, nå må du skuta til venstre. Ja, jeg skal gjøre det der, ja! Nå kjører du til venstre. Kjempebra! Åh, ser du noen kart? Hei, hei! Hallo! Er det til høyre nå? Nei, venstre. Er du helt sikker? Altså, det står der. Ja, se på kartet her. Det står der. Nei, det er jo den her veien her. Nei, det er til venstre. Nei, du, nå kjører jeg bare til høyre. Nå kjører jeg bare til høyre. Nei, det der er ikke riktig, altså. Høyre, Finnmark? Nå havner vi i Oslo. Helt feil. Skal vi til Finnmark? Ja. Merk? Hvor skal vi dra? Hva tror du om Sverige? Ja, la oss dra! Hvor skal vi reise hen? Sverige? Sverige, det er alt for langt, og det vil koste dritmye penger, og jeg må betale fordi bensin er dyrt. Nei. Er det noen flere som blir med på tur? Ja, jeg tror faktisk både Amalie, Sandra, Stengelsje, Walkie-tjukke kommer, så det blir skikkelig party! Yay! Woo! Verdens beste tur ever! Woo! Er det noen flere som skal være med på turen? Nei, jeg tror alle var på en sånn syk kul ferie uten oss, så jævlig dritt, unge. La oss bare gå og legge oss. På turen så er det meldt sykt varmt, sånn 25 grader. Denne uka her så er det meldt regn hele uka, og på det beste så er det overskya og 15 grader, så yeah, dette blir bra tur! Open up the champagne, pop! It's my house, come on, turn it up! Ok, vi må sette på noe musikk. Hvor er Bluetooth-kobling på denne dritten da? Gamle skiten her. Ja, da får vi bare gå for radio litt. Voi, voi, roi, roi. Og vi bare... tilhengt. Og da var det sånn fullt leven da, og jeg bare... Joggetur, eller når vi kommer frem? Ja, med all den energien jeg har spart opp, så har jeg masse igjen til en joggetur. Det blir... Vi kan vel bare droppe den joggeturen vi egentlig skulle ta? Ja, jeg er helt utslitt, så nei takk. Mari, lager du frokost? Mari, tømmer du dass? Mari, støvsuger du? Det var det. Ja, det var det. Tredje gang jeg sier det, jeg håper dere likte videoen. Gjerne gi den en tommel opp. Og så snakkes vi veldig snart igjen. Dere får være en fin siste uke på skolen. Ha det bra.